My, my. At Waterloo, Napoleon did surrender. Oh, yeah. Er du der? Jeg sa du skulle levere den tusjen tilbake etter at du hadde brukt den. Hæ? Men altså, det var jo dere som greide den. Tre poeng. Nei. To poeng for å være. Men det var veldig bra. Det er en som kan sin historie her.